Kjære rektor, kulturkontakt og elevarrangører. I dag lanserer vi programmet for den kulturelle skolesekken for neste skoleår. Og hvordan du kan gå inn og se hva skolen din skal få oppleve, kulturopplevelser. Da taster du deg inn på kulturutvikling.no og finner den kulturelle skolesekken i den fanen oppe til høyre. Og så scroller du den nedover til finn din skole. Her kan vi jo velge for eksempel glemme en videregående skole. Og her ligger hele programmet for neste skoleår fra den kulturelle skolesekken. Vi gleder oss til vi ses.